Det at Maren Lundby tar VM-gull, det er kanskje ikke så sjokkerende. Men da hun stilte opp i en musikkvideo rett før VM, så var det mange som hevet øyenbrynet. I'm the ski jumping queen, Maren Lundby. And this time I'm gonna speak monthly. Nei, det er jo åpenbart meg i litt andre omgivelser, for å si sånn. Det er meg i en musikkvideo, og det... Jeg blir jo veldig flau av å se meg selv sånn der. Men, hvorfor blir du flau? Nei, for det bjuder litt på, da, og det er jo litt uvant for min del. Men ja, da, det er jo en artig sak, og artig å bryte ut av skala litt. Yeah, yeah, yeah. Tror du det norske folk kommer til å tenke om at Maren Lundby, verdensmesteren, bjuder på? Nei, jeg håper de liker det. Det er ikke så ofte jeg kanskje bjuder på så mye, så jeg håper at folk også liker den versjonen litt. Hvordan skjedde det her? Nei, jeg skal jo være med i et slags sånn teatershow etter sesongen, så det er en slags teaser til det showet, da. Og ja, rett og slett prøve meg på en litt annen scene. Det har blitt en stor rolle, men det er en litt annen side av meg selv i hvert fall. Så totalt nytt for min del. Ja, hva skal man si om det her? Nei, dette var brutale greier, men veldig gøy. Gøy at utøvere byr på seg selv og utfordrer grensene.